Hei og velkommen til en ny episode. I denne episoden så skal vi snakke om noe som skjedde sist søndag, nemlig i Østersjøen, altså sjøen som ligger mellom land som Sverige, de baltiske landene, Russland, Tyskland, Danmark. Så en veldig viktig sjø for mange europeiske land. På søndag så ble to underjordiske kabler kuttet, to internettkabler, en som gikk mellom Sverige og Litauen, og en internettkabel som gikk mellom Tyskland og Finland. Ok, greit, to kabler har blitt kuttet. Hva skyldes dette? Hvem har gjort det? Eller har noen gjort det i det hele tatt? Har det vært en ulykke? Vi vet ikke. Men det er mye som tyder på, altså som på en måte viser at det kan ha vært sabotasje. Nemlig at det er to kabler som har blitt kuttet. Ikke bare én, men to. Så det er veldig sjeldent at man ved et uheld kutter to slike kabler. Så disse her kablene, de blir ofte gravd ned under bakken, altså de ligger på havbunnen, og så graver du 1,5 til 3 meter og legger kabelen under på en måte jorda på bunnen av sjøen. Så det kan skje ulykker, for eksempel at et anker, altså båten har et anker som den tar ned for å ligge stille. Det er et anker som slippes ned, og hvis man er uheldig så kan det kutte en kabel. Det skjer av og til. Det kan også være trålere, altså fiskeaktivitet, som har store nett som går på bunnen av sjøen, som ved et uheld kutter en kabel. Det kan også skje. Men det som er så rart er at her er to kabler kuttet på to forskjellige steder på samme tid. Og det er ikke veldig normalt. Det er veldig unormalt. Det er faktisk oppsiktsvekkende, som man sier, altså at det vekker oppmerksomheten vår. Dette er noe vi tenker, oi, dette kan ikke være tilfeldig. Og noe annet som er oppsiktsvekkende er at et kinesisk skip, et kinesisk lasteskip, ble sett i området der kablene ble kappet. Så rett etter at man oppdaget at disse kablene var kappet, så man et kinesisk skip. Og dette skipet tok den danske kystvakten, altså danske båter, og tok inn i land for å etterforske mer. Hva er det som har skjedd? Ok, hvem står bak? Står Kina bak? Noen peker på Russland, selvfølgelig. Siden europeiske land har sanksjoner mot Russland. Joe Biden godkjente nettopp at Ukraina kan bruke missiler inn på russisk territorium. Så kan det være en hevnaksjon. Det er mange spekulasjoner, men til syvende og sist så vet vi ikke. Vi vet ikke hva som har skjedd. Vi kan ikke si med sikkerhet. Men at det har vært en sabotasje er ganske sannsynlig. Ok, greit. Så dette kalles ofte for hybridkrigføring. Altså at du utfører sabotasje, som er en krigshandling, og kutte infrastruktur, og kutte sånne kabler eller annen infrastruktur, og ødelegge det, er en krigshandling. Det er ofte noe man gjør i krig. Men i hybridkrig så gjør man sånne ting. Man gjør sabotasje, man gjør ting som er vanlig i krig, men uten at landene er offisielt i krig, uten at man egentlig er i en krig mot hverandre. Så dette har blitt vanligere. Russland driver mye med det, og det er jo derfor man også nå tenker at Russland kan stå bak dette. Men det som også er typisk for hybridkrigføring, er at ingen sier noe. Så hvis man ikke finner noen bevis, noen tydelige bevis, så kan man faktisk ikke vite sikkert hvem som står
bak. Så vi lever i en spennende tid. Dette kan jo selvsagt skje med Norge også. Det har kanskje skjedd med Norge flere ganger. For eksempel ble en kabel kuttet mellom Norges fastland og Svalbard oppe i nord. Og da tenkte man også, dette en ulykke, eller det sabotasje fra Russland for eksempel? Man vet ikke. Jeg tror aldri at vi fant ut hvem det var. Og det kan også være at vi aldri vil finne ut med sikkerhet hvem som kappet disse to kablene i Østersjøen. Men det en etterforskning som på gang nå, så kanskje vi får vite det i fremtiden. Hvem vet? Men mange av disse sakene blir aldri oppklart. Altså, man finner aldri ut hvem som egentlig står bak. Greit, det var alt for denne videoen. Jeg håper å se dere i neste video. Ha det bra!